I oppgave 3a så står det la f være en tredjegradsfunksjon. Avgjør for hver av påstanden nedenfor om den er sann eller usann, begrunn svaret. Så påstand 1 er at grafen til f har minst ett ekstremalpunkt. Så la oss tenke på det rent matematisk. Så f er en tredjegradsfunksjon. Så vi kan skrive en generell tredjegradsfunksjon på formen ax i tredje pluss bx i andre pluss cx pluss d. Og den vil ha et ekstremalpunkt dersom den deriverte har nullpunktet. Så på de samme punktene der den deriverte har nullpunkt. Så den deriverte av den funksjonen her vil være 3ax i andre pluss 2bx pluss c. Og hvis vi tenker tilbake til kanskje 1t eller noe sånt, der vi lærte om andregradsligninger, så vet vi at en andregradsligning som har den generelle formen ax i andre pluss bx pluss c lik 0, har kun løsninger dersom uttrykket under kvadratrota er større enn eller lik 0. Så fra andregradsformen så har vi et eller annet som har å gjøre med kvadratrota av b i andre minus 4ac, og den har kun en verdi dersom b i andre minus 4ac er større enn eller lik 0, fordi vi kan ikke ta kvadratrota av negative ting. Så det betyr at dersom b i andre minus 4ac er mindre enn 0, så har den ligningen her ingen løsning. Liten sånn stjerne ved det er at hvis du lærer om komplekse tall, så finner du ut at den har løsninger på det komplekse planet, men ikke på den reelle tallinja. Men nå snakker vi kun om den reelle tallinja, og der har den ikke noe løsning. Så nå har jeg igjen brukt A, B og C, med tanke på at vi også har brukt A, B og C her. Men det eneste her, så refererer B bare til koeffisienten på x-faktoren, og A refererer til koeffisienten på x i andre faktoren, og C refererer til konstantleddet. Overført til den her, så betyr det bare at hvis, så B i andre, det blir da 2b i andre her, minus 4 ganger koeffisienten på x i andre leddet, 3a, pluss 4a, b i andre minus 4a, c, er mindre enn eller lik 0, så har ikke, jeg må skrive sakte for å skrive noenlunde pent, og det kan være litt kjedelig å se på. Så kort fortalt, dersom 2b i andre minus 4 ganger 3a ganger c er mindre enn 0, så har ikke ligningen f-derivert av x lik 0 noen løsning, og da har f heller ingen ekstremalpunkter, fordi f har kun ekstremalpunkter der f-derivert har nullpunkter. Rent visuelt sett så kunne vi ha tenkt på det som at hvis du har en derivert, som jo er en andregradsfunksjon, så det er jo en parabel, men den kan se sånn ut med nullpunkter, den kan se sånn ut med nullpunkter, eller den kan se sånn ut, der den ikke har noen nullpunkter. Og hvis den deriverte ser sånn ut, der den ikke krysser x-aksen på noen punkter, så vil f heller ikke ha noen ekstremalpunkter. Så det som kan skje da, er at vi har kanskje, la oss bare markere den her som f-derivert av x. Her er den i hvert fall flatest, men fremdeles positiv, som betyr at f av x kan skje sånn ut for eksempel. Så f av x er alltid stigende, fordi f-derivert av x er alltid positiv, og krysser aldri x-aksen, blir aldri null, blir aldri negativ, og da kan f av x kun være strengt stigende, og ikke ha noe ekstremalpunkt.